Tusen takk. Velkommen til Videofestivalen 2009, prisutdeling og Grand Gala. Men nå gjelder det å følge godt med, kjære gjester. Nå ser de meg faktisk på to plasser. Der nede. Og på storskjerm. Bak meg her. Litt forvirret nå. Prøv ikke å tenke så mye på det. Det som gjelder nå er den Erik dere ser på skjermen. Glem han som sitter og koser seg med denne gin toniken. Vi har nemlig beveget oss inn i en helt ny virkelighet nå. Hvor det er fullt mulig å være to steder på en gang. Så hold fokus på skjermen bak meg. Og se på tekstplakaten. Inntil dere får beskjed om noe annet. Dette er klikkefilm på sitt beste. Okay. Igjen velkommen til for mange høydepunkter under årets festival. Vi skal igjen feire oss selv og dele ut velfortjente priser etter sammen 12 kategorier. Jeg nevnte så vidt i fjor, har fått bekreftet i år igjen. Vi er den største bransjefestivalen i verden, og det kan vi applaudere for. Men utfordringene står i kø. For første gang på mange år aner vi en stagnasjon, så ga det nedgang i videoomsetningen. Distributører som en årrekke har vært med på å prege bransjen, og videohandler som har vært på like lenge, må nå kaste inn håndkle og stenge. Og som jeg har sett på seminaret i løpet av uka, kan kundene nå velge mellom mange alternative måter å se film på, og vinduene blir stadig kortere og kortere. Prisene synker, og alle ser seg om etter nye måter å formidle film på. Og det er liten tvil om at agendaen settes helt andre steder enn i lille Norge. Og det blir mer og mer tydelig at det er helt andre interesser enn kulturformidling som vil være avgjørende for de store studioene. Men til tross for det, vi har faktisk samlet 250 bransjefolk her i år. Og som GFK-tallene viste, kundene er fremdeles lojale mot videobutikkene. Det selges og leies ut store mengder film. Vi er fortsatt helt i verdenstoppen hva forbruk av film angår. Og igjen viser Norge seg som et annerledesland i forhold til store deler av verden. Og hvorfor er det egentlig slik? Det er selvfølgelig mange forklaringer på det, og jeg skal forsøke å sette fokus på et par av dem. Den mest åpenbare årsaken er faktisk dere som sitter her. En helprofesjonell bransje som gjennom snart 30 år har forstått at kundene har behov for ikke bare James Bond. Mange kunder ønsker seg så mye mer. Dere har som bransje forstått at bredde er et stikkord. Og at man har plass til den lille filmen også. Norske videobutikker har på en måte blitt litt som Vinmonopolet. Et stort utvalg av kvalitetsfilmer, innbygde lokaler og helt profesjonell betjening. Når franskmenn og italienere kommer til Norge og besøker et av utsalen til Vinmonopolet, så blir de virkelig imponert. De har aldri sitt liv sett at det kan finnes butikker med slikt kjempeutvalg av vin fra hele verden. På samme måte er det med de norske videobutikkene. Det finnes ikke et land som har så mange butikker med slikt bredde som Norge. Fortsett med det. Kundene setter pris på det. Og dere vil på den måten hele tiden ligge litt i forkant av de forskjellige kanalene. Slik jeg ser det, vil vi nok også neste år kunne feire videofestival sammen med bransjen og se tilbake på nok et spennende år. Men nå får det være slutt på alvor her. Vi er her først og fremst i kveld for å feire bransjen og dele ut fortjente priser. Og når jeg ser utenfor forsamlingen her nå, så ser jeg alt fra de store kjedene til den lille enkeltstående videoangaren. Og det som slår meg da er, det er ikke noe stor forskjell på dere. Det er jo ingen stor forskjell på Kong Salam og Jørgen Hattemaker. Ja, først vil jeg få nevne min stilling og min stand. Jeg står og svarer ved hatta i Salomonsen land. Selv er jeg navnet Jørgen, så forsen den er stor. Men både her og Salomo, kommandet til vår jord. Sola skyn på meg, så skyggen fel på meg, men grav.
ned på marka i fager blomstring står. Og alle himlets fugla sine glade triller slår. Han hynner samme strofa i hattemaker grei. Om morgondagen salmo, hva veit vel vi om deg? Sola skin på deg, så skyggen fell på meg. Men graset er grønt for alle. Salomos et måltid med vin og fylte fat. Jeg syk på harde skorpet og kalde det for mat. Men det vi gir fra oss, de tvilen de går, blir glas for hyrens hvite vann og svaret som det får. Sola skin på meg, så skyggen fell på meg. Men graset er grønt for alle. Når dronning Hasaba gjør sjalom over sitt, jeg ser alle om leie blir forskjellig fra silkeseng til strå. Vi går mot samme paradis og hører harta slå. Sola skin på deg, så skyggen fell på meg. Men graset er grønt for alle. Slottets tårn og ting, da kjem den mørke natta med drøm og tankesping. Da blir jeg sjøl kong Salomo, og han blir kanskje den som står og svarver hatta ut i hatt. Den maker grein. Sola skin på meg, så skyggen fell på deg. Men graset er grønt for alle. Sola skin på meg, så skyggen fell på deg. Men graset er grønt for alle.